Hei alle sammen, hjertelig velkommen til ny utgave av Søndagssang. Ja, i går gikk jo Gullruten av staben, og gratulerer til alle dere som vant de flotte prisene i går. Kjempeflott, jeg kjempestolt av dere, særlig dere fra NRK da. Ja, dere fra TV2 og Discovery og Viaplay er sikkert flinke til å, men ja. Jeg er litt slim. Jeg gratulerer til alle sammen da, for å være litt hyggelig. Men vi skal få i gang med låt vi. Og vi kan ta en låt som vi ikke har sunget på lenge. Skal vi se. Det bare å finne den da. To, tre, fire! Lillebror og lillebror er tvertet av meg. Far og far og mor og du er nå deg. Philip og storebror og knerten, knerten det meg. Lillebror og lillebror og knerten av meg. Far og far og mor og du er nå deg. Philip og storebror og knerten, knerten det meg. Lillebror og knerten. Knerten og lillebror. Hesten russesen. Og hesten, hesten på Pegasus dine. Pegasus, Pegasus. Du lillebror, har du sunget duett med en pinne noen gang? Nei, aldri. Nei, det ikke så vanlig det faktisk. Kanskje jeg kan bruke det som mikrofon? Ja, ja, og så synger du oppe i toppen her da. Så? Ja. Yeah, baby! Ok, kom igjen! Lillebror og lillebror og knerten av meg. Far og far og mor og mor og du er med deg. Philip og storebror og knerten, knerten det meg. Lillebror og knerten. Knerten og lillebror. Løsse av prinsessen. Og hesten. Hesten på Pegasus i det. Pegasus, Pegasus. Lillebror og lillebror og knerten er meg. Far og far og mor og du er med deg. Philip og storebror og knerten. Knerten det meg. Lillebror og lillebror og knerten er meg. Far og far og mor og du er nå deg. Philip og storebror og knerten, knerten det meg. Ja, ja, ja. Oi, helst. Nei, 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 nei. Jeg skal ikke ha den i dag. Vi kan... Skal vi se, vi kan bla litt kjapt ned her. En sang til. Ja, hvordan har du det forresten? Er du klar for skikkelig 17. mai feiring snart? Gå fort dit. Men først så har vi jo noe som heter Eurovision-uke. Og neste sending skal vi først høre Eurovision-vinnerlåta. Så blir det to låter til. Så det blir bare en låt til nå. Så blir det tre låter neste gang. Og så da neste gang skal vi også vinne med 17. mai-sanger og sånn. Men vi tar da i Mæla byen Ø. Vel, vil du ikke på? Da prøver vi å dele i Mæla byen Ø. Bygger du? Ja, kom igjen! Det er også litt en Melody Grand Prix-låt, for den var med i Eurovision på en del år tilbake i tid. 1989, faktisk. Du glemmer litt med hodet, syns du er det vondet godt. Jeg glemmer litt hoa, vi klarer det litt godt. Men glemmer hilsen godt, det er litt for luftet i det blå. Det er noe særlig, det er livet som bor, og vi henger faunet på.
For vi melder byen rød og himlen vil at stjerne sker. Vi må også stå på når det stopper det klæft. Som vi mener så i den selvslag og kære flere. Og hvem skal solen si når hva det er så far. Sier vi god natt. Du bryllet du har på deg, gamle spinet NSG. Så kan du ikke bare ringe den andre ser. Men du må lønne mine i et par timer, hvis du vil. Du kan jo se det hver blik, du gønner det opp som du vil stå helt. Vi maler byen rød, og himmel ved at stjerne skær. I morgen trister på en helt soffa med kæft. Som din mennesker står i vinse, svar og kære fjer. Om det skal solen si, hva må din astafa? Ser vi godnatt? Sier du stedet der ingen ruller ved din gjerne ny. Ender du den sønnen dine, bare lider seg deg. Vi melder byen rød og himlen vil at stjerne skjer. Vi går og tisser på ekstra farveklatt. Som byen din denne står i vinste svar av gærlig fjer. Og mens du solen simer nå den astafar. Ja, mens du solen simer nå den astafar. Ser vi god natt. Og vi ses en uke, og da er det Eurovision spesial. Ha det!